Nydelig huldemor. Hei, Huldra. Hei, var det godt med litt brødskive? Ja. Du da, du renen. Er det speedy? Ja. Hva sier du? Ikke pent basik. Ja. Fine øyne. Men det er strøm i den troll, så tror jeg. Kanskje ikke strømmen står på nå, da? Ja, strøm fikk stått. Se på den. Ikke få flatere øre, vet du. Hei! Action! Rassør.